Siste del av det korte historiekurset her skal dreie seg om globaliseringen, og det er egentlig et uttrykk for at verdens land blir nærmere og nærmere knyttet sammen, først og fremst økonomisk. Tenk på at bedrifter nå, de kan drive produksjon i et hvilket som helst land, og så selge til et annet hvilket som helst land. Og det er helt uavhengig av hvilket land den bedriften egentlig kom fra. Så det er jo snakk om multinasjonale bedrifter, da, vet du, korporasjoner. Men det er mye som har skjedd de siste, altså 25 årene, cirka fra slutten av den kalde krigen og gjennom 90-tallet. For eksempel, dette er Tim Berners-Lee som oppfant www, World Wide Web. Internettet ble oppfunnet mye tidligere for bruk av militære og universiteter i USA, men med World Wide Web og utviklingen av datateknologi, nye PC-er, personal computers, så ble internettet allemannseie i løpet av 90-tallet. Og det er også viktig med denne mannen, Deng Xiaoping, som var statsleder av Kina etter den store kommunistlederen Mao døde på 70-tallet, og det er han som begynte å åpne Kina for handel med resten av verden, og på grunn av det så ser Kina sånn ut, i alle fall en del av det. Dette er Shanghai, som er en gigantisk storby, og Kina er fortsatt et kommunistland, men er likevel knyttet sammen intimt med resten av verden gjennom globaliseringen, og er liksom fabrikken for veldig mange varer da, som selges til hele verden. Så Kina har blitt en økonomisk stormakt på grunn av globaliseringen. Også er det noen interessante andre trekk her da. Denne mannen, Osama bin Laden, som er den store terroristen som en viss gruppe Al-Qaida var ansvarlig for 9/11, 11. september-angrepene på World Trade Center og Pentagon i USA 2001, og han ble drept etter hvert, men det er denne statsløse terroristtrusselen som har virkelig preget mediebildet de siste 15 årene. Coca-Cola har jeg tatt med som et annet eksempel på globaliseringen, da, som liksom merkevarer som er helt universelle i den globaliserte verden, som har blitt veldig, veldig liten på grunn av ny datateknologi også. Så det var globaliseringen i et nøtteskall.